I'm telling you something. This reason, this running. Oh, you're working way too hard. And this perfection you're chasing, she's dead, she wasted. Cause he loves you like you are. So go ahead and live like you. It's okay to act like you've been set free. Cause love has made you more than enough. Like you know the one that holds your soul. Cause mercy has called you by your name. Don't be afraid to live in that grace. Oh, I'm telling you something. This God we believe in. Yeah, he changed everything. No more pain, no more shame. He took all our way. Give us a reason to sing. So go ahead and be like you. Radio 316, din kristne radiokanal. Yeah.
Motsatt av frykt og kjærlighet. Gud er kjærlighet, derfor frykter jeg ikke. Don't have to feel no more, worry no more.
får du hos Radio 316. Og du, det er sant. Jesus elsker deg. Look at these hands.
Take a-
er elsket av Gud. Hilsen Radio 316. Du. Ja, du ja. Du er trolig verdens beste i å gjøre akkurat det du kan. Det er nettopp derfor du er ansatt for å gjøre det beste for bedriften din. Men ingen kan alt. La noen du stole på oppføre regnskap for deg, så kan du bruke tid på det du gjør best til. Q42-regnskap, når kvalitet og verdier er viktig. Åh, det er så kaldt ute. Nå skulle det være godt å komme inn til en god kopp. Softis. Som for kaffe. Bestil på inn- og fastdatene på kanemar.no. Du lytter til Radio T16. Hei, og velkommen til programmet Spillelista. Jeg heter Marius Wigart, og skal i dag ta deg gjennom noen sanger fra Hillsong sin storhetstid på 90-tallet. Den første sangen du skal høre nå heter Shout to the Lord, og blir enda spilt over hele verden i hopetall. Darlene Scheck skrev den sangen i 1996, og den har vært en slager helt siden. Så her kommer Shout to the Lord. Bye.